sammen, så dere kan sikkert se at det er litt bedre kvalitet enn det har vært på veldig, veldig lenge nå. Og det er på grunn av at jeg har fått revet gir og kjøpt et nytt minnekort igjen, sånn at jeg kan filme med kameraet mitt. Og jeg synes det er så uvant å spille inn video med sånn spillreflekskamera igjen nå. I don't know, jeg synes det er merkelig og ser hele tiden inn i flipscreen, og det er veldig uvant. Men ja, anyways, denne uken her så har vi Social Media Week, så jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, fordi at jeg så på videoene til de andre, og jeg vet ikke, det jeg hadde planer om å gjøre, det hadde noen av de gjort, og I don't know. Så i dagen når jeg var med Anniken, så fant vi rett og slett bare opp en tag som heter Social Medias tag, som har 8 spørsmål som jeg har skrevet ned på mobilen min. Jeg lover ikke at dette her kommer til å bli sykt bra, fordi det var ikke så veldig lett å finne på spørsmål. Men jeg kommer i hvert fall til å tagge en del folk i informasjonsboksen, så det er bare å gå ned i informasjonsboksen og se om du har blitt tagget. Og selv om du ikke har blitt tagget, så er det bare til å gjøre taggen. Og gjerne legge den til som en videorespons, det hadde vært veldig kjekt. Jeg har veldig lyst til å se videoen hvis dere gjør den. Topp 3 favoritt sosiale medier. Det må være Facebook, YouTube og enten Snapchat eller Instagram. Jeg vet ikke helt om jeg kan kalle Snapchat for et sosialt medie, men hvis det ikke går an, så velger jeg Instagram, men hvis det går an, så velger jeg Snapchat. Jeg liker Snapchat bedre enn Instagram. Første sosiale medie du brukte, altså det første du startet å bruke. I don't know, det var vanskelig å formulere det spørsmålet. Det må være MSN, hvis det teller. Jeg er veldig dårlig. Jeg vet ikke, hva er definisjonen på sosialt medie egentlig? I don't know, jeg har ingen peiling. Hvorfor sier jeg I don't know hele tiden? Utenom MSN så må det være sånn nettby eller noe. Forrige sosiale medie du var inn på, det må ha vært Snapchat hvis det teller, hvis det ikke så er det Facebook. Åh, der er det mobilen i gulvet. Vil dere forresten se hvordan mobilen min ser ut? Ok, se her. Yes. It's pretty broken. Hvis du kun kunne levd med ett sosialt medie resten av livet, hvilket hadde det vært? Dette var sinnssykt vanskelig, men jeg tror det måtte ha vært Facebook, på grunn av at man kan gjøre det meste på Facebook egentlig, så... Hvilke sosiale medier liker du minst? Av de sosiale mediene jeg er kjent med, så må det være Ask, på grunn av at det bare har blitt til en sånn syk sånn der drittslengingsgreie. Og det synes jeg egentlig bare er veldig teit. Hva liker du best med YouTube? Det jeg liker best med YouTube, det er at det er tidsfordriv. Jeg kan se på videoer når jeg vil. Og at jeg får så masse positive tilbakemeldinger, og har fått venner og alt mulig gjennom YouTube, og det synes jeg bare er helt topp. Så ja. Hva liker du minst? Det jeg liker minst, det må selvfølgelig være all drittslengingen folk får. Jeg personlig får ikke noe særlig med drittslenging, så det er egentlig ganske bra. Og den drittslengingen jeg får, den bryr meg ikke noe om. Jeg tar ikke meg selv så veldig nær av ting, sånn egentlig. Så ja. Men det liker minst det er drittslenging. Jeg hater drittslenging, det er det verste jeg vet. Siste spørsmål er, hva er dine sosiale medier? Altså om du har noen sosiale medier du har lyst til å dele med dine seere. På Instagram da, så heter jeg @malinmalutia. Her ser dere litt av min Instagram. Hvis dere ikke følger meg allerede, så gå og følg meg. Jeg har egentlig ikke så veldig mange andre sosiale medier dere kan følge meg på. Men Dailyvloggers TV har både Instagram og Facebook, og linker er i informasjonsboksen under, så det bare går å sjekke de ut der, og følge oss wherever you want. Ja. Ja. Skal jeg bare sitte der og si ja hele dagen, eller hva? Så det var denne ukens video, så husk å se i informasjonsboksen om du er blitt tagget. Hvis du er tagget, så må du gjerne gjøre videoen da, da jeg blir kjempeglad, så ja. Jeg føler egentlig at dette var en veldig meningsløs video, men hva bryr seg? Not me. Så jeg tror ikke jeg har noe mer å si. Husk å følge meg på mine sosiale medier, og så snakkes vi neste uke. Ha det bra!